Og så kommer jo neste selvskrevne... Unum, du trenger ikke se ned nå, vet du. Unum, trenger ikke tvinne tommen der nå, vet du. Ja. Årets toppskårer, Ole Morten Unum. Mange takk, folkens. Jeg setter veldig stor pris på... Og dere alle. Jeg vet at å være spiss på frikanten, det veldig akkurat. Og det å være spiss veldig målbart. Og så jeg veldig glad for å være en del av det. Og mange takk, alle sammen. Årets spiller her i visjon. Rekruttlaget vårt har jo tross alt til syvende og sist gjort en ok sesong. Det er jo sånn at det er noen fra A-laget hele tiden som må stille opp på dette laget her. Sånn er det med andre lag, så lenge det er organisert på den måten vi har hatt noen siste årene. Og der er det jo en alltid som utmerker seg. Men det er tre stykk som har vært involvert i hemmegivningen fra spillernes gruppe. Det er på tredje plass. Stian Brudal. Brudal! Så er det gjent mellom den øverste plassen og plass nummer to. Må jo kunne sies å være en nykommer da. Som har fått 32% av stemmene fra gruppa. Josef Myhren Bogle. Men så er det en da, og det er da vi liksom kjører et kvikkesøff, eller liksom rundt halsen og... Står godt, og står støtt. 54%. Og i den avstemningen vi har kjøpt her nå, der alle har stemt, altså, absolutt alle, spillere, støtteapparat, altså oppmenn, trenere, alle har stemt, så er det overveldende. Altså, det er noe. Noe. Martin Torp. Spiller 3. divisjon. Og det er jo, som vi vet, slutt på nå. Det er ikke noen 3. divisjon lenger. Der har vært tre spillere som har gått igjen i stemmegivningen. Third place. 13 points. 13%. Lukas. Og 30% av stemmene Sabri Kata. Yes! Ikke det. Du må faktisk gå tilbake. For 38%! Ole Morten. Stilte prosentene blir større, men det er to utrolige bidragsytere for Kvikk i år i 2010. Begge fortjener en stor, stor applaus. Årets mest verdifulle spiller. Som jeg sa til spillerne at her må vi tenke oss om. Hva er verdifull? Hva er det? Da? Tenk på det. 4. januar til 23. oktober. Hva er verdifull? Det er 6 stykk som har vært stemt på. Jamt.
I årets mest verdifulle spiller. Og jeg kommer til å si det tilfellig rekkefylle og vente med da... Selvsagt... Den som har vunnet, den kommer til, til sist. Raimo Kvisik! Okay. Prosent av stemmen er Per Herman Pøkk. Tretten prosent igjen er Sabri. Det er to stykker på 16%. Begge to er Dardal og Faton Hoti. Jamt, tett, som det er i fotball, marginer. Små marginer. 25% av stemmene fra spillergruppa på årets mest verdifulle spiller for Kvikk Halden fotballklubb 2010. Ole Morten.